La oss ta en titt på det siste som har skjedd i Soy Luna. Planen slo feil. Jeg må finne en ny strategi. Jeg kan ikke la den lille jenta få viljen sin. Hvis vi virkelig skal satse på bandet, så har vi ikke tid til å stille opp i konkurransen. Hvis du vil vi skal skøyte sammen, så må du akseptere forslaget mitt. Hva sier du? Men hvordan kan det ha seg at svanen ikke har blitt funnet ennå? Vi vet at dere stjal koreografien vår. Hva? Dette skal Tamara få vite. Hvorfor tror du egentlig at det er noe på gang mellom Simon og meg? Fordi dere er glad i hverandre og hadde vært det perfekte par. Men det kan koste dyrt å velge feil gruppe, så tenk grundig av hvem du deltar med. Felicity kan ikke være langt unna. Vi skal finne henne. Du, det var du som stjal krystallsvanen. Du gjør meg veldig lykkelig. Jeg er så sykt glad for at vi er sammen, som alltid. Simon? Nei, Daniela! Er det mulig? Er du her? Det er så lenge siden! Kristallsvann til For Sharon dukket opp. Den lå i jakken min. Men du hadde aldri gjort noe sånt! Jeg kan virkelig ikke tro det var personalsjefen som stjal kristallsvannen. Det er uakseptabelt. Nå har jeg klart å få sendt Luna langt, langt vekk. Og nå må vi få Matteo og Gaston med i vår gruppe. At det var en gjerning utført med onde hensikter. En overlagt handling. Jutta, har dere tenkt å ditche bandet igjen på grunn av konkurransen? Men det er hans ord mot fru Sharons. Det er ingenting hun kan gjøre. Jeg kan hjelpe deg. Har du lyst til å skøyte sammen med oss i konkurransen? Lurita, det er vanskelig for meg å fortelle deg det, men gudmor vil sparke foreldrene dine for å ha stjålet krystallsvann. Dere har til i morgen med å komme dere ut av rommene deres. Og vær takknemlige for at jeg ikke har tilkalt politiet. Jeg vet ikke hva som er greia med dere to, men jeg anbefaler deg å holde deg unna Simon. Skjønner du det? Her er avskjedspapirene deres. Jeg ber dere om å skrive under før dagen er omme. Jeg vil savne deg. Jeg kommer aldri til å glemme deg, Lunita. Ambar og gjengene går av og til over grensen, men det her er helt sykt. Ambar vet ikke hva grensen er for noe. Dessuten har hun vært etter Luna tidligere. Klar til å ta utfordringen som trener på Roller. Nina, jeg er så glad i deg. Du er seriøst det aller beste som har skjedd meg her. Du skal ikke forlate Blake. Matteo, er det noe du vet? Tror du virkelig det var Miguel som stjal krystallsvanen? Du avslørte ham, Ray. Har du skiftet mening? Mistenker du noen andre? Ambar, jeg hørte deg snakke med Delphi og Jasmin. Hvis du vil at jeg skal delta sammen med dere, skal du fortelle sannheten til gudmoren din. Jeg går og snakker med fru Sharon. Nei, Luna! Luna, hvor skal du? Nå kom igjen. Snakk i vei. Ambar, du starter. Hva har du å fortelle? Jeg prøvde å finne riktig øyeblikk og snakke med gudmor, men det gikk ikke. Takk for at du kommer og sier unnskyld. Det er en kvinne som streifer rundt huset. En fra fortiden min. En veldig farlig person. Skal jeg ta meg av det? Hvem er den kvinnen? Men hvis det ikke var for deg, så hadde de fortsatt trodd at det var pappa som stjal den krystallsvannen. Tusen, tusen takk. Du har ikke fortalt meg hva som er greia med deg og Luna. Ingenting. Luna og jeg er bare bestevenner. Jeg har sterke følelser for henne, ok? Det føles som jeg har kjent henne hele livet. Du, altså, har du tenkt å gjemme deg for alltid? Eller har du faktisk lyst til å treffe Rollertrack? Vi er ikke veninner, og det kommer vi heller aldri til å bli, ok? Bare så du vet det. Jeg skal uansett ut og kjøre gudmoren din, så hvis det er greit for henne, kan du bare bli med du og jeg spør henne. Fru Sharon! Fru Sharon! Vent. Jeg kan bli med i gruppa deres. Vi vet jo begge at vi fungerer veldig bra sammen. Hva sier du? Så du har sunget sammen med Luna? Jeg skrev en sang til henne. Jeg var ikke klar over at du var så forvirret. Hva gjør du i gruppen til Luna? Jeg skal sørge for at Luna aldri noensinne glemmer det hun gjorde. Ok, bare si fra hvis du trenger hjelpen min. Jeg kunne godt tenke meg å gi Luna en lærepenge. Jeg aner ikke hvordan jeg skal klare å vente lenger. Jeg vil møte henne nå. Endelig skal jeg få avsløre den mystiske Felicity for now. Jeg vil tilbake på banen. Jeg må få kontroll på situasjonen igjen. Matteo er med i gruppen til Luna. Hva vil du her etter alle disse årene? Jeg vil ha det vi har avtalt. Hør her. Du er sjalu fordi du har andre følelser for Simon. Luna, ja. Se Soy Luna på Disney Channel. Og glem ikke å abonnere på YouTube-kanalen vår og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet nedenfor.